Så har jeg bare til slutt lyst til å si at jeg syns jo det er veldig bra med ETV, som sender mye bra programmer. Både om Israel og om kultur. Det er mye bra kulturprogrammer. Vi har evangeliesenter, og vi har mange fine kristne programmer, misjonsprogrammer, og det trenger vi. Vi trenger denne kanalen. Og nå vil jeg bare oppfordre dere som ser på denne kanalen og er blitt glad i denne kanalen, at dere nå står på, slik at vi får fortsette. Det er snakk om bare 14 dager til, og så kommer det inn TV Vest med sine pengespill og sport og nyheter. Men det har vi nok av ellers, og nå vil vi ha disse programmene til ETV. Og du må bare skrive et brev og send inn og si din mening, at du fortsatt ønsker ETV. De skal få en kjempebunke med brever. Vi ønsker at de skal fortsette. Og disse gutta som jobber her, de gjør en fantastisk innsats for oss seere. Og om jeg ikke kan gå god for alle programmene, så synes jeg de har veldig mye bra. Og jeg ønsker fortsatt ETV, og ønsker dere lykke til videre.